å vinne den. Sant, Anna? Fotball, vet du, jeg stemmer for jeg hater at det ikke heller. I don't see you make correction yourself, believe me. Next year, I don't spend my money or you come over here. It's better to give you a grandmom, she can have a good time by herself. Hvis vi taper, så det ferdig. Prøv å glemme, men har din stemme. Fasta som et ekko I hodet mitt. Og alle ordene dem går på repeat. Fred. Du vet jeg venter. Har sagt hvor lenge. Men natta lang.